Dette er en typisk bybobil. Den er litt mindre enn vanlige tradisjonelle bobiler. Og det gjør at jeg kan parkere hvor jeg vil på en vanlig parkeringsplass midt i en by. Eller jeg kan kjøre litt på trange skogsveier. Nei, så her er det godt å slappe av, vet du. Og det gjør jeg også når jeg tar meg en pause i kjøringen. Så kryper jeg oppi her og nyter den gode madrassen. Her spiser jeg middag, vet du. Og her, dette er kontorpulten min også. Så her foregår det meste. Det er ikke så mange rom å velge mellom. Litt trangt hvis man ikke er så gode venner, men sammen med kjæresten så går det veldig bra. Jeg har jo med meg akkurat det jeg trenger, og ikke noe mer. Så det kaller jeg fint lite. Altså, det er en verdi jeg setter veldig pris på. Det er fint det jeg har her, og det er bare akkurat det jeg trenger. Ikke noe som helst mer. 12 kvadratmeter. Altså, nå blir det jo reise litt rundt i Norge, og hvor lenge jeg blir borte, det aner jeg ikke. Altså, tidsplanen ryker bestandig. Så nå er alt pakket i kjøleskap og i kleskapen og sånn, så nå bare gleder jeg meg som et lite barn.